Ja, god morgen. Da skal vi ta en titt på noe symbolikk tilknyttet hinduismen. Og hinduismen er full av kunst, statuer, malerier og så videre. Og på disse finner vi mange symboler som skal gjøre det lettere for den religiøse utøver av hinduismen til å tenke over moralske og religiøse spørsmål. Et stort hode, det symboliserer at man skal tenke stort, lære mer og bruke intelligensen sin så mye som mulig. De smale øynene skal minne om at vi skal konsentrere oss og forsøke å se bakenfor det man ser, og at vi skal bruke alle sanser når vi forsøker å forstå verden. Den åpne hånden, den velsigner og beskytter deg. Snabelen står for effektivitet og tilpasningsdyktighet. Både små og store oppgaver må bli gjort. Den store magen, den forteller oss at vi skal fordøye alt godt og ondt i livet på en rolig og verdig måte. Musen, den symboliserer at vi skal kontrollere vårt begjær og ikke la begjæret kontrollere oss. At han bare har én støtt an, det symboliserer at man skal bevare det gode og kaste vekk det onde. Den lille munnen, den minner om oss at det kan være lurt å snakke litt mindre. De store ørene, det betyr at vi skal lytte mer, og vi skal lytte oppmerksomt til mange synspunkter. Selvkontroll er viktig for å kunne beherske ego og stolthet. Denne løkken, den minner oss om at vi skal kontrollere et vaklende sinn, og at vi skal bekjempe vår usikkerhet. Lotusen, den symboliserer bevissthetens oppvåkning, og lotusen den finner vi igjen i svært mange hinduistiske statuer, og man kan også se på bunnen av hinduistiske templer at det er antydninger til et lotusmønster. Dette er at han har ett bein løftet, eller foldet. Og et bein i bakken, det skal minne oss om at vi skal nyte verden og dens gleder, men forbli uavhengig av den og søke inn i sitt indre selv. De uspiste kakene, det minner oss om at vi ikke skal la materielle gleder distrahere oss. Dette symbolet her, eller skrifttegnet, det er om eller aum, og det er den helligste lyden i hinduismen, og den symboliserer Brahman, universet, og den synges under meditasjon. Det er en såkalt primærlyd, en grunnleggende lyd, det er den mest perfekte lyden, og den brukes ofte i begynnelsen av et mantra. Og et mantra, det er hellige ord eller stavelser som man da resiterer, og det kan da gjerne være hellige vers fra Vedaskriftene. Da er det på tide å besvare oppgaven hinduismen, symboler som du finner på læringsplattformen.